Star Wars. Ja, til tross for at Disney hele tiden prøver for meg til å mislike denne franchisen siste, så er jeg fremdeles veldig glad i Star Wars. Og hadde lovt, skikkelig lovt meg selv, til å aldri, aldri starte med Star Wars Legion. Men hvorfor? Jeg elsker Star Wars. Men jeg eier alt, til, altså rublebilt, til Star Wars Imperial Assault. Det er et spill jeg også liker veldig godt. Og alt er malt, alt er tilrettelagt, og jeg orker ikke tanken engang på å male en eneste Stormtrooper på nytt igjen. For selvfølgelig, Star Wars Legion har større figurer enn Imperial Assault, og tillegg til andre ting, så er de ikke kompatible med hverandre i det hele tatt. Men, som du skjønner, sånn ble det ikke. Jeg begynte å spille Legion. Velkommen til Brettspill med Tagras. Dette er en podcast og videoserie, hvor jeg snakkes om brettspill og kortspill. Og ja, av og til, tydeligvis, miniatyrspill. Så kanskje bordspill er bedre å si enn brettspill, da. Hello! Denne episoden blir nok litt kortere enn vanlig. I januar så var jeg i Kristiansand på min aller første Legion-turnering, på det her eventet som ble kalt for Battle of the Coast. Det ble arrangert av Sørlandet Spillklubb. Så 14 spillere skulle møtes her en hel lørdag, spille tre kamper hver, og så skulle det kåres en vinner. Men, når det er sagt, hvis du hører på denne episoden, så kommer det også en YouTube-versjon som kommer til en video fra arrangementet, og der er det veldig mye tøft å se på. Så jeg kan anbefale deg å se på den i tillegg. Det får flere visninger, det er bra. Eller i stedet for. Men, i Star Wars Legion så setter du opp to arméer mot hverandre. Og for å lage en armé så velger du noen enheter, og hver enhet består av en eller flere miniatyrer. En enhet koster poeng, og hver spiller har lov til å ha med seg x antall poeng da, i sin armé. Med noen små andre sånn, restriksjoner utenom. Så du aner ikke hva din motstander har med seg. Så det kan faktisk hende at Darth Vader må slås mot Darth Vader. Men det er helt greit. Etter 6 runder så er en vinner av kampen kåret. Maks 6 runder faktisk, for det kan sluttes før. Men ja, hvordan kom jeg hit da? Jeg hadde jo lovt meg selv å ikke investere i Legion. Vel, jeg spurte min gode venn Klaus om det var verdt det, hvis du hadde en du kunne spille med hjemlig da, altså sønnen min. Og han sa, ja, ja, absolutt, bare kjøp det! Så det var ikke noe tvil. Så takk til Klaus. Først var det sånn ironisk takk, men nå sier jeg bare tusen takk. Det var en kjempebra tips. Så malingen av Stormtroopers, det var utfordrende. Men det var jo for en god sak. Og så fant jeg etter hvert en teknikk som gjorde at det gikk fort, og nå har jeg ikke så mye mot det lenger. Og tross alt, det er jo Star Wars. Jeg liker Star Wars. Og da vi prøvde å spille det, så begge innså hvor lett det egentlig var. Og mange av reglene står på de kortene som følger med de figurene vi har valgt. Så det er helt briljant. Det er så lett å komme inn i. Men nå er det faktisk sånn at malingen av disse figurene, det er noe jeg ser frem til. Det er en del av hobbyen Legion da, det å male figurene. Da pleier jeg å høre på en veldig god lydbok, eller høre på lydbok i hvert fall, mens jeg setter pryd på disse figurene. Det eneste reglene jeg har for maling, det er at jeg får ikke lov til å spille med figurene før de er malt. For da er jeg motivert også til å male de. For jeg har lyst å prøve de ut. Så hvis jeg bare setter meg selv en sånn grense, nei, du får ikke lov til å spille de før de er malt, så får jeg malt de. Så det har fungert veldig bra for min del. I dag så har meg og sønnen min en hel armé med hver. Han har separatistene. Det er den droneherren da, for de som ikke kjenner Star Wars. Men jeg har det slemme imperiet. I tillegg så har jeg også de gode rebels, eller rebellene. Så vi har stort sett bare spilt mot hverandre. Så en turnering det frister veldig mye, for da kunne vi spille mot andre mennesker, og mot andre mer. Så det der blir spennende. Vi fylte opp bilen med figurer og terreng, og kjørte ned fra Stavanger. Så arrangementet, det får vi på biblioteket i Kristiansand, og det var fint, det var varmt. Og Sørlandet Spillklubb, de hadde nok av svære bord, som var sånne svære finerplater, stående på sånn staffelistøtt eller noe slag. Jeg er ikke helt sikker på hva det kalles, men det så veldig bra ut. Dessverre så ble det frafall. Så det skulle egentlig vært 7 bord, men det ble 6 bord. Jeg hadde i tillegg lyst å møte en barndomsvenn som motstander, en barndomsvenn fra det bløde Sørlandet da. Så vi fikk ordnet til en kamp med det også. Utover det, så var det helt tilfeldig hvem jeg møtte, og hvilken armé jeg møtte. Så første kamp, det ble mot 3 stykk AT-ST'er. Det er disse tobeinte, svære monstrene i Star Wars. Det er normalt ikke lov i Legion, men i Legion finnes det en regel, eller type regler som heter Battle Force,
som endrer på reglene nok til at du kan lage kule kombinasjoner. Det er liksom offisielle regler som kommer. Så selvfølgelig så motiverer det til å kjøpe flere figurer, gjerne figurer du allerede har, men du trenger bare litt flere av dem for å kunne utnytte den Battleforcen ordentlig. Men det er også veldig gøy med denne variasjonen av mulighetene du har med Battleforces. Så for turneringen så er det med Rebels. Temaet mitt, det var ikke noe strategi eller noe sånt nå, det var bare girl power. For det, jeg fikk nylig Ahsoka som figur, og hun hadde med seg noen kort som fungerte veldig ordrett med Sabine, men jeg eide også Sabine. Så tenkte jeg, ok, jeg tar med Ahsoka og Sabine, men da tar jeg også med Leia, så har vi litt jenter. Og så fant jeg ut at, ja, Clan Ren-figuren har jo også en som heter Ursa, så da fikk jeg fire navngitte damer da på laget mitt. Så det var min strategi. Ha med damer. Ingen kjøretøy. Men å gå mot disse AT-testerne, det var som å møte en sånn vegg av død. Tre svære beis som er helt omtrent umulig å ta, og det hindrer meg i å bare komme rundt på brettet. Men jeg klarte å få inn slag mot disse målene. For i starten av hver Legion-kamp skal vi bestemme oss hva som er målet for kampen, og hvordan vi setter ut arméen i begynnelsen av kampen, og om det er noen påvirkning fra været. Så det er noe som bestemmes av kort som vi har med oss. Jeg hadde med mine kort, og min motstander med sine kort. Men jeg hadde minst verdi av de 800 poengene som vi kan ha, så hadde jeg minst med meg, så jeg fikk lov til å velge om jeg skal bruke mine kort eller hans kort. Jeg valgte da mine kort, for mine kort har en sånn favør mot å ha mange tropper på bakken, noe han bare hadde tre av. Jeg hadde da 8 figurer på bakken som kunne bevege seg rundt og ta disse målene. Så på dette målet, så er det bra å ha mange tropper. Så jeg var heldig med det. Og det hjalp veldig. Jeg klarte ikke å slå ut et eneste AT-ST, men jeg fikk ganske grei kontroll på disse målene. Så det jeg lærte da, det var at jeg var kanskje litt for lite aggressiv med Ahsoka. Så det måtte jeg kompensere for i neste kamp. Men det ble seier til meg den runden her. Og Junior fikk også en seier på sin kamp. Så jeg er veldig imponert over det. Neste kampen min, det ble faktisk mot Rebels. Jeg var Rebels selv. Og Leia var fienden. Jeg var også med Leia. Så en av rundene så spilte vi akkurat det samme kortet mot hverandre. Det var litt rart, men det var også litt gøy. Men hans Rebel-styrke var ikke som min. Han hadde nemlig Chewbacca i en stjålen AT-ST, og en myriade av menneskeheten Ewoks. Wow, det var for en gjeng. Så kartet, det var også skogskart med trær. Så temaet passer veldig godt. Motstander planla tydeligvis å storme inn mot siste runde, men min Sabine, hun var bare helt umenneskelig og stod imot angrep på angrep på angrep. Jeg tror hun telte over 30 treff mot henne som hun stod imot, og oddsen var absolutt ikke for at det skal skje. Hun har 5 liv, eller 6, tror jeg 5, så hun kan i teorien bli slått ut med 5 treff, men hun overlevde over 30. Wow. Det er omtrent det som sikrer meg at jeg seiret denne runden her, at hun bare overlevde og ikke ble slått ut. Helt vanvittig. Men ikke nok med det. Junior vant enda en gang. Denne gangen så spilte han mot Galactic Republic, eller Yoda sin her om du vil. Så kjempebra. Min siste kamp, det ble mot Imperiet. Det var nesten heter Moff Gideon, han er da kjent fra The Mandalorian-serien. Han har sånne her etterlevninger av Imperieriket. Det er en sånn battle force, hvor du har lov til å mixe og matche figurer med oppgraderinger for andre enheter. Veldig rart, og veldig kult samtidig, men sært. Men siste kampen endte opp med å bli faktisk kjedelig. Fordi kartet. Ikke kartet seg selv, det var helt greit, men hvilket mål vi satte oss, og hvilken startposisjon vi valgte for herren vår. Den kombinasjonen av kart, posisjon og mål, det ble bare helt feil. Det skjedde ingenting. Ingen av oss kunne gå ut til midten hvor det var det viktige å gå. For vi skjønte at den som gikk ut først kom til å tape. Etter hvert så bare, det var kjedelig. Vi står jo bare her som stalemate. Så jeg gadd ikke mer. Jeg bare begynte å gå inn. Og ja, det gikk som vi begge visste jeg tapte, men det ble i hvert fall litt action til slutt. Det var skikkelig tregt på slutten der. Og, tro det eller ei, men Takas Junior, han vant sin tredje kamp.
Motstanderen hans ga opp før kampen var ferdig. Ja, vi møtte mange ulike factions. Møtte separatister, rebeller og imperier. Møtte ingen Galactic Republic da. Som du ser, jeg er også separatist, så det var gøy. Vant to av tre kamper, men på den tredje så ga han opp, så jeg vant egentlig 3-3. Ja, og så var det faren min, eller Taka, som det kjenner han. Han vant 2-3. Vi begge to hadde en god tid da. Så, da var det endelig på tide å se hvem som vant hele turneringen. Så Junior, han var helt ubeseiret, men det var også hans siste slåss mot, han var også ubeseiret. Så da er det sånne tiebreakers som slår inn her, og det er flere av de. Men det var den første som gjaldt, og det var å ha flest antall units drept av motstanderen i løpet av turneringen. Og det ble dessverre ikke sønnen min. Men han kom på en fin andreplass. Så jeg er skikkelig imponert. Takas junior, eller Christian, som han også kaller seg enkelte, jeg vet ikke hvem det er, på en andreplass på sin første turnering. Det er amazing. Jeg kom selv på tredjeplass, så det var helt utrolig, jeg hadde ikke forventet noen ting av det. Så begge oss fikk en premie, og ja. Star Wars Legion, det er et skikkelig gøy spill. Det har regler som minner om brettspill, men du har også mer miniatyrer. Så det er sjelden du trenger å tenke på hver individuelle miniatyr, for du flytter egentlig bare lederen av den enheten, og så følger resten etter. Og for å bevege det, så bruker du plastmåler som er utrolig enkle å forstå, og du får feeling på den veldig fort. Så Star Wars Legion anbefales veldig sterkt å prøve ut i hvert fall. Jeg kan ikke anbefale deg å investere stort i det. Nei, det vil jeg ikke, for det er for dyrt. Men gjerne prøv det ut, og så se om du liker det. Da finner du fort ut om det er verdt det. Men tusen takk til Sørlandet Spillklubb for et veldig, veldig kjekt arrangement. Jeg kommer gjerne tilbake igjen hvis dere tillater oss vestlendinger å komme dit. For det var han som vant førsteplassen også fra Rogaland. Så alle som reiste vestfra, vi tok under seieren vi. Men ja, tusen takk til deg også for at du hørte episoden. Årets første episode av Brettspill med Takas. Og husk å tipse vennene dine om enten podcast eller YouTube. Så, vi høres. Ha det bra.